Just yes, yes. Thank you.
Poiché con me è il figlio del Saiten, Tim. Come on!
Og det skår ikke Frogner, det spiller nummer 2, Truls. Og da var det skåret til Nita. Og det skåret til Frogner med spiller nummer 13, Alexander. Scoring til Frogner med spiller nummer 9, Jonas. Allez!
hva da? Hva driver du med filmer? Thank you.
Allez, Mathias. Thank you.
Thank you.
Voor één uur van dit is binnen om de Andrea.